Statsråden sa i et tidligere svar at man ikke skal spekulere om fremtiden, eller være forsiktig med å spekulere om fremtiden. Men det er jo noe statsråden i og for seg har vært ganske god til å gjøre, og han har selv referert til det. I debatten på NRK i høst så uttalte han blant annet at han var ganske sikker på at det ville være et betydelig volum av fastprisavtaler i spennet mellom 50 og 70 øre per kilowatt-time. Og statsråden la vel også til, litt belærende, at man trengte ikke en mastergrad i økonomi eller knapt noen studiepoeng i bedriftsøkonomi for å forstå at det var slik det kom til å gå. Nå har da Fjordkraft i et tilbud datert 3. januar lansert sitt tilbud på fastprisavtale fra 1. februar i år. Og de understreker i det tilbudet at det er et begrenset volum tilgjengelig, ikke altså et ubegrenset volum eller et stort volum. Og prisene for 3-årige kraftavtaler er da på mellom 122 og 135 øre, avhengig av hva slags forbruk du har. Og for 5-årige kontrakter mellom 95 og 107 øre. Tok statsråden for mye Møllers tran i høst? Altså Østre. Jeg registrerer nå etter gjentatte debatter både i denne sal og i andre saler at representanten Astrup er mest opptatt av å snakke ned fastprisregimet i stedet for å få opp konkurransen i markedet. Det er helt riktig at jeg har sagt at det bør være mulig å tegne fastprisavtaler under krona, godt under krona, mellom 50 øre og 100 øre. Det ble sagt i høst da fremtidsutsiktene i markedet så annerledes ut. Da trodde markedet at spotprisen i de dyreste kraftområdene skulle godt under krona i 2024-2025. Nå ser vi at det har endret seg, og dette endrer seg. Det går opp og det går ned. Det er derfor ingen kan spå om fremtiden. Men jeg registrerer at vi nå har muligheten for å inngå fastprisavtaler på ned mot 79 øre. Og så feller representanten Astrup konsekvent vise til de dyreste og dårligste avtalene på markedet. Jeg velger å anlegge en litt mer positiv holdning. Men det er hverken Astrup eller jeg som skal bestemme om bedriftene anser dette som hensiktsmessig. Norske næringslivsledere vet selv hva som er best for seg. De må vurdere om de ønsker å ligge i spotprismarkedet, eller om de ønsker å tegne fastprisavtaler, men nå har regjeringen i hvert fall gitt dem en valgmulighet.